Ikke et angrep på den aller kjappeste tiden, men absolutt akseptabel. Og ja, skal jeg kanskje holde mine ord for gode. Nå har han virkelig fått opp farten i islendingen, og så går det voldsomt galt. Og det stopper helt opp, tar han seg videre. Han får rødt flagg. Nei, får ikke rødt flagg. Han er fortsatt i gang, islendingen.